karikaturen av Anders Bortne. Det var litt spesielt å skulle begynne på denne boka rett etter angrepet på Charlie Hebdo, og nå ytterligere aktualisert med hendelsene i København. For her møter vi Bård, som er tegner og må leve i skjul på grunn av sin karikaturtegning. Men dette er en historie som handler om mer enn ytringsfrihet og en tegning av Mohammed. Vi møter Bård i det han er ferdig med å leve i skjul. Han skal tilbake til hverdagen, og det er neimen ikke lett. Han har velmenende venner som arrangerer velkommen tilbakefest, men Bård han vil egentlig bare være i fred. Og foreningen Fritt Ord har lyst til å gi han ytringsfrihetsprisen. Og det er jo et paradoks, siden Bård egentlig ikke har hatt noen meninger om noen ting. For det hele beror på en misforståelse. Det var egentlig ikke Mohammed han tegnet. Men omverdenen er ikke noe interessert i den egentlige historien, for den er ikke verdt noen ting. En viktig del av boken er også Bårds liv fra studietiden fram til i dag, hans havarerte forhold til Cecilie, og hans forhold til faren som kanskje har preget han mer enn det han har vært klar over. Ofte så kan jeg bli veldig fengslet av en bok i begynnelsen, og så når jeg kommer sånn rundt halvveis, så tenker jeg at er det bare dette, eller har forfatteren noe mer på lur? Dette får meg optimistisk til å lese videre. Alt for ofte så blir det vel kanskje ikke noe mer. Men denne boka her, den slutten løftet boka for meg. Og det på to måter. For det første så er det mange fine sekvenser og passasjer med såre, vakre og fine betraktninger. Og Bård har mange fine dialoger med faren. Og så får slutten meg til å stille spørsmålet. Om det Bård gjør, er å ta grep om livet sitt, eller omfavner han bare sin egen karikatur?